Are you ready for some true Norwegian Balkan metal? Here is Trollfest! Vi er igjen, ja. Det er bare måneder siden sist. Ok. Ja, ja. Kjempeklar. Litt småtrøtt. Det var bongas med Inferno i går. Så... Var det bra? Ja, dritkult. 12 mann på scenen. Balkan, helvete. Det var en bra stemning. Og... Litt småsliten i dag. Men det er sånt det skal være. Litt kaffe og... Få ned akkurat den fine skjelvingen. Det går fint. Ja. Sang Beinhard på gitar og Nissefanten på bass. Vi fikk den gratis. Noen hadde kjøpt avbetalt for han og bare lagt den igjen. Nå er han våre. Vi bare tok inn. Vi skulle sitte oss med Casa Damo. De slo nesten litt, ass. Helt sinnssykt tøffe varmen. Da starter vi med Ørkell i dag. Ja, ja. Det er ikke dagens pils, men dagens oppvarmingspils. Ja. Jeg er på grålskjøy. Nå begynner vi å nærme oss første spillested. Jeg tror... Enten så har vi krysset grenser, eller så skal vi straks krysset grenser ned i Belgia. Og så er det power, prog og metal fest for alle penger. Ja, det er det beste vi har hatt hittil. Det er varmt her. For det første så fikk vi sjekke den og skoppe. Vi pleier selv å få gaver backstage. To flasker og jeger. Hello everybody, we're Trollfest from Norway! Thank you.
stemning. Psycho Serpent Pit, som Nordstein fikk i gang. Det er godt å være tilbake igjen på tur. Og i morgen, hvor skal vi nå? I morgen skal vi til Nederland. Spille på festival da også. Det blir fett. Passpop. Passpop. Jeg har med Nissefanten. Nå, hva synes du? Første Trollfest-konserten. Det har vært... vært helt fantastisk. Helt rått. Masse bra publikum. Bra band. Beste jeg har vært med på hvor lenge. Er det noe jeg gjør igjen nå? Nei. Det er tomt. Har du sett? Gode liv. Ja. Sånn er det på turné. Sjokoladefontene. Ja. Maler på reidommer. This is the åpne sjøen! Ikke nok drikker, derfor så fikk vi dit å fylle opp kjøleskapet. Fett. Ja, takk da. De har jo sin greie da, men jeg synes det liksom... Hvor er vi nå? Nå er vi på... Hås Pop i Nederland. Hva er bra gig i dag? Det var bra. Jeg synes det med... Folk tok av, det var... Null liv etter når vi startet, etter tre sanger så var det... Fullt liv, Circle Pit Salt. Some of you know, might know this one. It's normally called Der Jägermeister. But being in the Jack Daniels tent, it's gotta be Der Jack Daniels. So here we go, Der Jack Daniels for the first time and possibly only time. Den var fin, med regnbue og... Det er ikke noe tull her, sa du. Nei, nei. Nå er det... Ja, fin. Da trykker jeg inn alt på en liten magnet. Ikke sånn at vi har fått med regnbuen. Essensen av Paris i en kjøleskapsmagnet.